Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hva som kjennetegner en førsteordens lineær differensialligning. Differensialligninger kan komme i flere forskjellige utgaver, og en viktig kunnskap er da å kunne identifisere hva slags type differensialligning vi har med å gjøre, for å kunne lettere se hvordan vi skal løse den. La oss se på et eksempel. Vi tenker oss differensialligningen y derivert pluss 2y er lik x. Denne er en førsteordens lineær differensialligning, fordi vi kun finner den første deriverte av funksjonen vi skal finne i ligningen. Så vi har ikke den andre deriverte eller tredje deriverte, men kun den første deriverte. Og dette betyr da at denne differensialligningen er av første orden. Det at den er lineær henger sammen med at vi kun finner den første deriverte og funksjonen selv i første grad. Så vi har ikke y-derivert eller y opphøyd i noe, så de opptrer bare i første grad. Det betyr da at den er lineær. Vi kan se på noen flere eksempler. Y-derivert pluss 3xy er lik cosinus x. Det er også et eksempel på en førsteordens lineær differensialligning. Vi finner kun den første deriverte, og både den første deriverte og funksjonen opptrer i første grad. Y-derivert er lik x i annen, er et annet eksempel på en førsteordens lineær differensialligning. Det vi da generelt kan si er at hvis vi har en differensialligning på formen y-derivert pluss en funksjon av x, px, ganget med y, lik q av x, da har vi en førsteordens lineær differensialligning. Som regel må vi kanskje gjøre litt om på den, men hvis vi greier å gjøre den om til å passe med den formen her, så er den en førsteordens lineær differensialligning. Hvis det i tillegg er slik at q av x er null, da sier vi at differensialligningen også er homogen. Så det her er altså kjennetegnene da på en førsteordens lineær differensialligning.